med min opplevelse av norsk prøve B2-nivå. Prøven holdt av Kompetanse Norge. Hvert år har de fire prøvedatoer som man kan melde seg på vår, sommer, høst og vinter. Du kan besøke deres nettside for å sjekke nøyaktig når du kan melde deg seg på. Jeg meldte meg på norsk prøve vår 2020 og tok alle fire delprøver. Lytte, lese, skrive og muntlig prøve. Blant annet de første tre delprøvene ble tatt på samme dag på 10. mars 2020, og muntlig prøven to dager senere, 12. mars. Først skal jeg presentere hva prøven inneholder. Lytteprøve. Kandidaten kan velge selv hvilken delprøve de gjerne vil begynne med, men de fleste begynner med lytte. På lytteprøve er det forskjellige typer oppgaver. Oppgavene blir vanskeligere når du går videre. Men alle oppgaver på lytte er valgspørsmål. De første oppgavene trenger du å trykke på den riktige bildet når du lytter på beskrivelsen. Etterpå kan det være en uttalelse av opinion eller en dialog mellom to personer som du lytter og velger det riktige svaret blant tre eller fire valg. Oppgavene blir vanskeligere fordi det skal være lengre dialoger eller avanserte vokabular som du må prøve å lytte. Jeg har et sterkt inntrykk på den siste lytteoppgaven, der det står fire personer som snakker fire forskjellige dialekter. Enhver av dem uttrykker sin mening om et visst tema, og jeg lytter og velger hva deres respektive identitet er, og hva de mener om temaet. Den ikke lett på grunn av at jeg må i det minste ha litt kunnskap om dialekter, slik at jeg kan forstå hva de sier. Dessverre kan jeg ikke dialekter, derfor måtte jeg gjette. Leseprøve. Leseprøven består av tre deler, og hver del har forskjellige typer oppgaver. Jeg synes leseprøven legger stort sett vekt på vokabular og kandidatens mestring av artikkelens mening. Det en type oppgave der du først får et ord, og etterpå velger synonymer ved dette ordet i en setning eller et avsnitt. Det kan også skje at du får lese en artikkel eller en anmeldelse som handler om et tema, tv-serie, film og så videre, og deretter svarer på tre spørsmål om den artikkelen. Alle valgspørsmål. Siden det begrenset 10 for leseprøver, og det til sammen tre deler på prøven, må du ikke bruke mye tid på noen spørsmål som du ikke sikker på. Ellers finner du ikke nok tid til å gjøre alle spørsmål ferdig. Skriveprøve. Skriveprøve har to oppgaver. Oppgave 1 kort. Vanligvis krever det at kandidaten skriver en e-post eller et brev, og det må være 80 ord eller flere. Men ikke få mange, fordi du må ha nok tid til den andre oppgaven. Min første oppgave å skrive en e-post til min nabo, fordi det høy musikk fra hans hus sent på natta, som fører til at jeg ikke kan sove. Den andre oppgaven har tre emner å velge blant. Jeg valgte det andre emnet, som påstår det må være dialektforbud på massemedia. Kandidaten må presentere saken kort, og etterpå i sin egen mening om dette temaet. Jeg hadde nok tid for skriveprøve. Personlig synes jeg at den tiden for skriving nok for alle. Muntlig prøve. To kandidater tar muntlig prøven på samme tidpunkt, fordi det skal være dialog mellom dem. To hyggelige damer sitter på et sammensrom. En eksaminator som hovedsakelig snakker med kandidater, og den andre sensor som sitter ved siden og skriver hvordan kandidater presterer. Hele muntlig eksamen varer omtrent 15-20 minutter. Først gir hver kandidat en kort presentasjon om seg selv. Etterpå det dialog om oppgave. Eksaminator gir kandidater et tema for dem å drøfte sammen. Jeg og den andre kandidaten fikk ett minutt for å forberede oss, og så begynte vi å snakke med hverandre. Kandidaten slutter ikke dialogen før eksaminatoren stopper dem.
Den tredje delen å vurdere en ikke-påstand og diskutere om du enig eller uenig i den. Jeg fikk påstanden som sier elever må ikke være for lang tid hjemme. Jeg fikk først et minutt for å notere noen punkter som jeg ville snakke om, og så begynte jeg å snakke. Det best at du ikke slutter før eksaminatoren stopper deg. Derfor det viktig at du skriver noen punkter som du kan diskutere. Her noen tips for prøven. Ta drikk eller mat. Det pause mellom leseprøve og skriveprøve, og du kan være sulten etter leseprøve, fordi du har brukt for mye energi på dem. Da kan du spise litt og drikke litt, men ikke for mye, ellers vil hjernen din fokusere på hvordan du kan fordøye maten enn å skrive en god artikel. Snakke med den andre kandidaten før muntlig eksamen. Du gjør det for å redusere nervøs følelse, og viktigere, gjøre deg kjent med den andre kandidatens aksent. Den kandidaten som tok muntlig eksamen sammen med meg kommer fra Frankrike og snakker bergensk dialekt. Heldigvis snakket hun sakta, så kunne jeg forstå henne. Det min opplevelse med norskprøve B1 til B2-nivå. Hvis du har noen spørsmål, eller du vil gjerne dele din egen opplevelse, kan du gi meg beskjed og kommentere nettet. Vi ses snart, og takk for at du så på videoen min. Ha det bra!